Hei og velkommen til vårt webinar. Vi i Aritma har tenkt å fortelle dere litt om utfasing av Telepay og hvilke konsekvenser det har for dere som bedrift. Så vi skal snakke litt om hvem vi er, litt hva som foregår og hvordan dere kan håndtere dette på best mulig måte. Så mitt navn er i hvert fall Vilde Eline. Jeg jobber som trainee i selskapet, og med meg har jeg Ruben. Ja. Ruben Skrede heter jeg, jobber som forretningsutvikler i Aritma og har en del med de løsningene vi leverer som håndterer for eksempel Telepay-utfordringene. Så jeg tenkte sånn først og fremst, hvem er det egentlig vi er, Ruben? Ja, vi i Aritma vi er en aktør som har holdt på siden 1990 med automatisering i skiktet mellom regnskapssystem og bank. Det er på en måte det vi kommer fra historisk. Og i dag så er vi en ledende aktør i Norge på det som går på infrastruktur i området på en måte rundt bank og mellom bank og fagsystem. Hvert år så håndterer vi transaksjoner for over 1400 milliarder kroner per år, og vi har over 40 000 bedriftskunder på plattformen vår. Så vi er en ganske betydelig aktør i på en måte det som går rundt bank, og jobber veldig tett med bankene og ulike ERP-system og ERP-forhandlere. Men kanskje du forteller oss litt om hva Telepay er, og hvorfor det fases ut? Ja, Telepay-formatet det er i korte trekk et filformat for betaling. Altså når en sitter og skal gjøre remittering eller utbetalinger, så er Telepay et format på det. Telepay er et norsk format, og på samme måten så har man tilsvarende lokale format i Sverige og i Danmark. Men Telepay har jo altså vært formatet som har blitt brukt i Norge siden 80-tallet. Så det er på en måte historikken. Og nå i nyere tid, med på en måte økt internasjonalisering og internasjonal standardisering, så har det kommet et nytt format som heter ISO 20022-formatet. Det formatet blir implementert rundt omkring i Europa og egentlig i verden, men det er på en måte vi i Europa som er kommet lengst, og blant oss i Europa så er det Norge og Norden som er kommet lengst på en måte på implementeringen av det filformatet. Og nå i Norge så ser vi at veldig mange banker, egentlig alle bankene nå for tida, på en måte legger opp et krav om at betalinger det skal skje på ISO 20022-formatet. Så de i prinsippet faser ut Telepay-formatet. Allerede i år så ser vi at DNB og SEB og Nordea har hatt sine frister for utfasingen, og de resterende bankene på en måte følger etter nå de neste 12 månedene egentlig da. Så hva har dette egentlig å si for bedriftene? For bedriftene som i dag betaler med Telepay-formatet, så har det ganske mye å si. Altså det vil i prinsippet bety at man på dagen ikke kan remittere eller betale ved å laste opp fila si i banken, fordi banken rett og slett ikke vil akseptere den fila. Så det er på en måte en viss grad av operasjonell risiko med den utfasingen som bankene gjør nå. Det vil føre til at man må håndtere disse betalingene helt manuelt, så det gjelder egentlig å komme seg over på det nye ISO 20022-formatet så fort som mulig da. Ok, jeg forstår. Så hvordan kan egentlig vi hjelpe med vårt produkt, Aritma Pay? Yes, Aritma Pay, det er jo, jeg kan først fortelle litt om selve produktet. Altså Aritma Pay det er et produkt som vi har hatt ute i markedet i vel 25 år. Det er i korte trekk en softwareløsning som som vi på en måte legger mellom ERP-systemet og banken din. Og på en måte hovedfunksjonen til Aritma Pay er egentlig å automatisere. Så Aritma Pay automatiserer flyten av betalingsfiler og returfiler i forbindelse med betaling, kvittering og avregning som det kalles, og innbetalingsfiler også. Så det er på en måte Aritma Pay, den automatiserer på tvers av system og bank, og helt uavhengig av hva system og bank du har. Men i tillegg så er Aritma Pay veldig fleksibel når det gjelder filkonvertering. Så uansett hvilket filformat vi får inn, eller på en måte ut fra systemet og inn i Aritma Pay, så kan vi konvertere det til banken din sitt filformat, og tilsvarende med filer fra bank, konverterer vi det sånn at det blir korrekt lest inn i systemet ditt. Og et annet litt sånn relevant moment her er i overgangen fra Telepay-formatet til ISO-formatet, så er det slik at
TelePay-formatet var et veldig rigid format. Hvis systemet ditt kunne produsere TelePay-fil, så kan du, uavhengig av hvilken bank du har, laste den TelePay-filen opp, da, gitt at kontonummer og sånt riktig. På ISO-standarden, som det en standard, men det opp til bankene å implementere den ISO-standarden. I den ISO-standarden det en viss grad av det jeg liker å kalle wiggle room. Så det betyr at DNB, Nordea, Danske Bank, Sparebank1, you name it, alle bankene har sine egne implementeringer av den ISO-standarden. Så det betyr at hvis systemet ditt kan produsere en betalingsfil på ISO-formatet, så betyr ikke det nødvendigvis at den filen blir håndtert korrekt av alle mulige forskjellige banker. Men vi har da altså bygd i Aritma Pay støtte for alle bankene i Norge og faktisk i Norden på det formatet. Veldig spennende. Men dersom selskapet skal over på et nytt ERP-system, jeg opplever at mange kunder lurer på det, kan vi fortsatt hjelpe dem? Det enkle svaret ja. Og det absolutt, vi ser jo ute i markedet nå at det veldig mange aktører eller selskap som i prosessen med å skifte system, og det veldig mye snakk om skyreiser og så videre. Men det korte svaret egentlig hvis du tar i bruk Aritma Pay nå for å håndtere TelePay-utfordringen, så vil du fortsatt på en måte ha en god effekt av å bruke løsningen etter et systemskifte. Og det rett og slett på grunn av det som går på bankintegrasjon som vi leverer. Altså automatikk mellom system og bank. Det økt effektivisering, man reduserer risikoen for menneskelige feil, så det på en måte store gevinster man kan oppnå av å ha Pay som et bindeledd mellom system og bank. Og så vil jeg også trekke frem en annen fordel, hvis den et gjerne større selskap eller et konsern, altså du har veldig mange klienter i regnskapssystemet ditt for eksempel, eller hvis du har veldig mange forskjellige bankforbindelser, så vil det også være en fordel å på en måte sentralisere den filflyten med Aritma Pay. For vi integrert mot alle bankene i Norden, så du kan for eksempel godkjenne betalinger på tvers av bankene dine i en flate som vi tilbyr, og på tvers av selskapene dine da. Så det absolutt fordeler med å bruke Aritma Pay etter en skyreise eller at den har byttet system. Ok, så nå har vi jo snakket litt om hvordan vi kan hjelpe, og vi har snakket litt om hvordan det fungerer å få Aritma Pay. Så dersom du vet at fristen nærmer seg for utfasing, hva skal du gjøre da? Ja, da vil jeg først og fremst sjekke ut hvor tid det banken min faser ut TelePay-formatet. Det kan være litt lenge til, eller det kan plutselig være et par uker til om man får dårlig tid. Så sjekk ut det. Og selvfølgelig hvis du har flere banker, så sjekk opp alle bankene dine. Og så må man også selvfølgelig dobbeltsjekke det betalingsformatet vi bruker i dag, remitterer vi faktisk i TelePay. Hvis du gjør det, da må du handle. Hvis du allerede remitterer på ISO 20022-formatet, og alt fungerer som det skal, da du good. Men hvis du bruker TelePay-formatet, og fristen nærmer seg, da vil jeg anbefale å sjekke først ut. Vil systemet mitt kunne produsere ISO-filer, så sjekk opp det. Og hvis det ikke kan det, eller det ikke har støtte fra akkurat din bank, da anbefaler jeg å ta kontakt med en tredjepartsaktør som oss da. Ja, da har vi forklart ganske mye om dette temaet. Det noe du vil legge til på tampen, Ruben? Ja, selvfølgelig. Det å komme i gang med løsningen vår egentlig ganske fort gjort. Den tar kontakt, vi tar en liten prat med deg for å få oversikt over på en måte hvordan det står til med hva systemet du bruker, hva banker du har, altså vi scoper egentlig det hele. Og så det å etablere en lisensavtale og en enighet om hvor tid vi skal sette i gang med løsningen. Og når vi leverer løsningen, så det plug and play, eller så plug and play som du får det på en måte på sånn type løsninger. Det gjort på typisk en halv dag. Så det veldig fort gjort å komme i gang, vi snakker kanskje 2 til 5 dager, men selv om det fort gjort å komme i gang, så opplever vi også veldig stor etterspørsel nå for tiden, nettopp på grunn av utfasingen til bankene. Så ta kontakt i god tid, sånn at vi på en måte kan planlegge en tidspunkt for leveranse, sånn at du på en måte klar når fristen til banken din faktisk der. Så det mitt tips da. Veldig smart. Tusen takk for at du tok deg tid til å se på vårt webinar. Jeg håper du lærte litt. Og tusen takk, Ruben. Ja, selv takk, Ville.